President, det er for seg interessant å høre statsministerens selektive utvalg av land og hvilke politiske systemer som har vært bak ulike økonomiske problemer. Men jeg har lyst til å minne om at det landet som gjennom finanskrisen brukte alle pengene sine på å stimulere gjennom skattelettelse, det var altså England. Det var under bestekameraten til statsministeren, Gordon Browns styre, hvor alt ble lagt på å skulle stimulere gjennom skattesystemet, og det gikk faktisk dårlig, for jeg er enig i at det ikke alltid er sånn at skattelettelser er lurt, men virkelig gode skattelettelser. Det er de skattelettelsene som får økonomien til å fungere bedre. De som sørger for at det blir mer investeringsvilje i et land, de som sørger for at det blir flere arbeidsplasser. Det ble det ikke av Gordon Browns nedsettelse av momsen, men det blir det når du fjerner formuesskatten som gjør at arbeidende kapital, at folk som eier bedrifter ikke lenger må trekke pengene ut av bedriftene. Det gjør det når du sørger for at insentivene til arbeid blir større for de med lavest inntekt, og det er det som ligger i våre skatteopplegg. Statsminister Stoltenberg. Et vedvarende problem med høyrepartier er at de blander sammen dynamisk skattepolitikk med ekspansiv finanspolitikk. Dynamisk skattepolitikk handler om at du har en teori om at hvis du reduserer skattesatsene, så øker skatteinntektene. Den teorien holder ikke, den er motvist mange ganger. Noe helt annet er det at hvis du bruker mer penger, nær sagt på hva som helst, så øker etterspørselen i økonomien. Og hvis det er ledig kapasitet i økonomien, så blir det vekst. Men da kan du bruke pengene på kontantstøtte, på økte trygdesatser, på lavere skatt eller på å bygge barnehager. Det øker etterspørselen, men det er noe helt annet enn dynamisk skattepolitikk. Og det er en fullstendig og fundamental sammenblanding som høyresiden gjør gang på gang, også i regnestykker i de alternative budsjettene i dag. Dynamisk skattepolitikk har avgått med døden. Man må være villig til å si at det koster penger å gi skattelette. Så kan man være for det likevel, men da blir det altså mindre penger til andre gode formål. For øvrig så har vi altså erfaring med hvordan dette fungerte under den forrige regjeringen. Da ga de store skattelettelser, var lav vekst i Norge i den perioden. Solberg, vær så god. President, den forrige perioden er det allerede dokumentert før, ikke av Høyre eller regjeringspartiene fra forrige periode, men fra andre i denne salen, at veksten vi nå ser i sysselsettingen startet i 2004. Det står i regjeringens nasjonalbudsjett. Det den forrige regjeringen gjorde, det var å sørge for å stramme inn i norske budsjetter, sørge for å stimulere bedrifter sånn at man ikke flyttet ut av dette landet, slik at vi for første gang i historien oppnådde målet om å få en kronekurs og en rente på nivå med den europeiske rentenivået, og så dermed gjorde at presset på kronen ble mindre. Det var en viktig vekstimpuls, det var et viktig systemskifte, det skapte like konkurransevilkår. På samme måte ønsker vi å gjøre det innenfor skattesystemet, sørge for at norske investeringer har like konkurransevilkår, at det ikke skal bli billigere for en kineser å eie i Norge enn det for en nordmann å eie i Norge. Og jeg har ingenting imot kinesere, men jeg er overbevist om at en god traust vestlending kommer til å stå gjennom en storm i norsk økonomi lengre enn en kineser gjør det, hvis det er investert i norske bedrifter. Statsminister Stoltenberg. President, jeg merker at Høyre nå har begynt å innrømme at det går bra i Norge. Men forklaringen at det går bra i Norge i 2011 er at Høyre styrte i 2001 til 2005. Vel, hvis det er forklaringen, så er det rart at Høyre brukte store deler av 2005 på å forklare at hvis jeg ble statsminister, så ville det gå dårlig i Norge. Børge Brende sa at hvis vi fikk en Stoltenberg-regjering, så ville vi tape tusenvis av arbeidsplasser. Hvis det var så åpenbart at nærmest uansett hva jeg gjorde, så ville det gå bra, for dere hadde gjort så bra grunnlag, så er det rart at han truet med at jeg kunne bli statsminister. Punkt 1. Punkt 2. Det er altså slik at vi har skapt 300 000 arbeidsplasser, 10 ganger så mye som under den forrige regjeringen. Og det meste har kommet til privat sysselsetting. Bare i løpet av det siste året har det blitt 28 000 flere ansatte i private norske bedrifter. Det er mer enn det ble i løpet av 4 år under den forrige regjeringen. Så hvor mange valg skal vi vinne for at vi skal få ansvaret for det som skjer her i landet?